Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og i dag så skal vi åpne juleesken fra Glossy Box. Den er bare helt vanlig og rosa den måneden her. Den er veldig lett. Travel On, et glossy sommerkit, er tydeligvis tema. Jeg tar opp første tingen. Vi har fått et nytt produkt fra Sanex. Det her er en Dermo 7-in-1 Protection deodorant-ting. Og det passer veldig bra, for jeg er i ferd til å bruke opp den deodoranten jeg bruker nå. Så det her passer jo veldig bra. Og den koster 27,90 på butikken. Jeg skal lukte på den. Den lukta faktisk veldig godt. Nå har jeg deodorant på armen. Det er fint. Så tar vi opp... Det her er Absolute New York Velvet Lippy Butter Matte Lip Cream. I fargen Toasted har jeg fått. Det har jeg også. Og den korken var sånn... velvety feel, holdt jeg på å si. Men er det her... Det var en veldig... det lukter som falsk, da. Altså, det var en veldig rar... Altså, ser du ikke... Det her er en veldig nude farge, som du ikke ser på kamera. Det her ser sånn ut, sånn som tuben gjør. Ja, det her er en farge jeg ikke kan bruke, fordi at da kommer jeg til å se så bleik ut i trynet. Ja. Men, kanskje noen andre har lyst på den. Vi kan jo se, skal vi se, Absolute New York. Ja, jeg regner med at det her er et sånt, at det er originalstørrelse, og den koster 69. Neste jeg ser er... After Sun Lotion. Ja, for det første, pakningen var utrolig fin. Aftersun har gjerne en veldig distinkt lukt. Sånn som det der. Men det, jeg synes egentlig det lukter veldig godt. Dette er 50 ml, den koster 110 kroner. Og jeg synes ikke det er så gærent. Men, altså, nå skal ikke jeg, men hadde ikke dette vært et produkt man heller burde fått i juni? Fordi at veldig mange har jo sommerferien sin i juli. Så nå er du med å på en måte ferdig. Ja, nå er det aftersun. Ja, men aftersun er jo ikke liksom tre uker etter ferien. Det er jo etter du har ja, vært i sola. Ja, men så er det ikke over enda, folkens. Vi har ikke gitt opp enda om at vi skal fortsette å få bra vær. Har vi det? Jeg finner ikke min ting. Her. Her kommer noe jeg er veldig excited for. Det her er Rodial Smoky Eye Pen. Jeg følger de her på YouTube, for det er et sminkemerke, eller sånn, de driver med sminke, oh my freaking lord. Den var veldig, altså du trenger så vidt å være nær for at det skal komme noe. Den koster 250 kroner, folkens. Herregud. Og så utrolig bra, og så utrolig fin. Se på det her da. Altså... Du trengte jo ikke å... Så vidt, det her kan være sånn fint sånn som jeg kan få til å bruke. Det, og så er det jo en smoky eye pen, så han er veldig lett å smudge utover. Noe som er egentlig veldig greit, men han kan sikkert... Han setter seg sikkert også veldig fint hvis du lar den tørke alt oppi seg, hvis du skjønner hva jeg mener. Men jeg er veldig, veldig spent på den her, for jeg har hatt lyst til å prøve noe fra dem kjempelenge. Og nå får vi lov til å prøve! Siste produktet er en Makeup Removing Balm by Elizabeth Moth. Elisabeth Mott har vi jo fått masse av, så du skal liksom bare... Hvor mange er det som kommer ikke til å tro at dette er en lipbalm eller noe da? Så du skal bare ta og så smøre det da på ansiktet før du tar noe vann eller noen ting. Og så skal du da bruke varmt vann til å... Ok, men han fjernet, det skal han fjerne av den eyelineren da. Det her er en sånn ting som vi har nødt til å lage first impression på. Yes! Må. Spørsmålet er nå bare om det kan brukes på øya. Ja, vi får lese litt, for det sto ikke veldig mye om det på... For det sto rub on the dry face. Og da ble jeg litt sånn, ok, kanskje ikke... Det står fjern sminke og smuss. Etterlader huden ren og sunn med en kombinasjon av antioxidans og næringsrike olje, blant annet druefrø, avokado og macadamia. Ja, vi får ta oss og lese om det på nettsidene deres, eller se hva vi finner ut før vi på en måte tar det på øya. Tilfellet det ikke kan være på øya. Det her er i hvert fall 18 gram, og 100 gram koster 250 kroner. Da er det på tide å plukke ut hva vi er minst og mest excited for. Vi begynner med minst, sånn at vi kan avslutte positivt, sånn som vi pleier. Minst er den her. Det er bare på grunn av fargen. Hadde det vært en bedre farge, så hadde jeg faktisk vært veldig, veldig excited for den her.
Men samtidig så vil jeg ikke si at det her på en måte er Glossybox sin skyld, fordi at nei, nei. De kan jo ikke legge en farge som passer hver og enkel person opp i hver eske. Men for oss så var det bare da uflaks den måneden her om at ja. Det her blir et produkt vi ikke kan bruke. Kanskje mamma kan bruke den? Ja, vi kan prøve på. Mamma er alltid veldig brun, så det kan faktisk hende at den hadde vært finere på mamma enn jeg som er spøkelse fra før. Mest excited for er eyelineren. Jeg skal si at dette er delt førsteplass denne gangen, for jeg er veldig excited for å prøve eyeliner, men jeg er også veldig spent på å prøve den her hvis den kan tas på øya. Ja, den eneste grunnen til at jeg ikke valgte den her er faktisk fordi at jeg ikke vet om han kan brukes på øya. Ja. Hadde jeg visst at han kunne brukes på øya, så hadde jeg ikke valgt den her, da hadde jeg valgt sminkefjerningsprodukter, men siden jeg ikke vet nok om den enda, så valgte jeg eyeliner. Det er i hvert fall de to her. Jeg synes det her er en veldig bra eske. Du får mye forskjellig. Jeg likte det at vi fikk litt sminke igjen. Ja, sminke, men du får også deodorant, noe som du alltid trenger. Ja. Jeg tror ikke jeg har kjøpt deodorant på kjempelenge. Nei. Aftersunnen, som passer for veldig mange som har vært mye ute nå, og som har fått en fin brunfarge, og jeg har, vært ute litt grann og har litt grann skille jeg også. Ja, jeg kan gi min til mamma, for ja. Jeg har ikke skille. Jeg er fortsatt like bleik som jeg var i vinter, for å si det sånn. Det vil jeg ikke si, for du har fått veldig fin rødfarge i ansiktet. Men uansett, veldig bra eske fra Glossybox. Vi gleder oss allerede til augustesken. Så tusen takk for at dere så på. Hvis dere har Glossybox, så legg igjen en kommentar og fortell hva dere var mest og minst fornøyd med. Hvis ikke dere har Glossybox, så linker vi til nettsiden deres under her. Det er også en link der med en sånn link som Guro får, det som kalles Glossy Dots, hvis dere abonnerer gjennom linken hennes. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!